Vi har fått Inga Marte Torkildsen Nils, som byråd for eldre, helse og sosiale tjenester, som heter, for SV i Oslo kommune. Velkommen til deg, Torkildsen. Tusen takk. Vi også med oss fra FRP's landsmøte, stortingsrepresentant i forsvarskomiteen for i FRP, Christian Tybring-Gjedde. Det du som kommer etter forslaget, Tybring-Gjedde. Hører du studio i Oslo? Ja, så vidt. Det høyt lydnivå her, men ok, kom igjen. Ok, kan du forklare for oss, Tybring-Gjedde, hva logikken i at du mener at færre vil drukne i Middelhavet dersom man kaller Siem Pilot tilbake hjem til Norge? Jeg vil snu på det hele argumentet og si at det var logikken med at man plukker opp tusenvis av flyktninger som rømmer fra Afrika og Asia til Europa, når det er en oppmuntring til at enda flere skal komme. Og det er selvsagt, hvis du er fattig i Afrika og du vet om muligheten å komme til Europa gjennom å betale kyniske menneskesmuglere det lille du har igjen du eier, og du vet du blir plukket opp, ja, så gjør veldig mange det. Og befolkningen i Afrika vil firedobles i løpet til 2100. Det er klart at det vil være tusenvis på 100 000, sikkert millioner, som vil gjøre det samme. Derfor må vi avslutte dette umiddelbart. Alle som driver med dette må avslutte det. Da vil ingen drukne, for ingen vil reise når de vet at disse farkostene ikke kan ta dem over. Inga Marte Torkildsen, hva med det moralske aspektet? Hvordan reagerer du på Tybring-Gjeddes tankegang? For å være helt ærlig, så blir jeg ganske sinnet. Det her driver vi og ruster oss til 17. mai, hvor vi skal feire det norske. Mange, som FRP selv, vil gjerne feire de norske kristne verdiene. Andre vil feire de humanistiske verdiene. Og når han spør hva er logikken bak å plukke opp folk fra Middelhavet når de holder på å drukne, ja, logikken bak det, det handler rett og slett om ren og skjær medmenneskelighet. Det handler om det å være et menneske. Hvis du slutter å redde folk i nød, Tybring-Gjedde, så er du ikke lenger et ordentlig menneske. Da har du tatt et steg ned. Og vi som nasjon, hvis vi slutter med det, så er vi ikke lenger en sivilisert nasjon. Da har vi tatt et steg ned. Vi må slutte å late som at dette handler om noe annet enn at du mener at disse menneskene egentlig ikke er like mye verdt som oss. Vær så god, Gjedde. Jeg blir helt sjokkert over den type påstander. Det er sånn Inga Marte Torkildsen burde skamme seg. Det jeg sier at det er politikken ikke er bærekraftig. Hvis man kommer og henter tusenvis på millioner mennesker fra Afrika til Europa, så vil selvfølgelig det kulturelle som Inga Marte Torkildsen skal feire på 17. mai, ikke lenger være umulig å feire. Og våre sosiale verdier, våre verdier generelt, når det gjelder alt det som vi representerer i Europa, friheten vi representerer i Europa, alt dette vil være under press. Samme vil velferdsstaten som Inga Marte Torkildsen er veldig ivrig på å bruke penger av. Det vil ikke være mulig å opprettholde dette hvis du henter millioner mennesker fra Afrika. Det jeg sier, at dersom vi slutter å hente, så vil heller ingen komme. Ergo, ingen vil drukne. Det er ikke noe å diskutere det engang. Selvsagt, hvis du vet at du ikke blir plukket opp, og du kommer ikke til Europa, så reiser ikke ut og kvitter deg med alt du har for å drukne i Middelhavet. Du gjør ikke det. Det er helt meningsløst. Men disse argumentene er jo blitt lagt fullstendig død. Og det vil jeg... Du angriper meg. Du angriper meg personlig. Det finner jeg faktisk ikke i Mark Torkel. Saklige argumentene som han innmellom forsøker seg på her, de er jo nå allerede effektivt drept av styrkelederen på Siem Pilot fra politiet, som sier at de vil fortsette å komme, selv om vi slutter å plukke dem opp. Og hva skjer da? Jo, tusenvis av mennesker kommer til å dø. Siem Pilot plukket opp 975 mennesker bare på et døgn i mars. Og i løpet av det døgnet der, så fødte en gutt, noe som berører meg som mor, som også har en gutt, i løpet av den natta. Dette handler om helt grunnleggende menneskelige ting. Og så er det også sånn at de avslører menneskesmuglere, og det er heller ikke sånn at menneskesmuglere kommer til å si til flyktninger som er i en desperat situasjon, ikke legg ut på flykt, kjære deg, ikke betal meg penger, for at du kommer nemlig ikke til å bli plukket opp hvis du faller ut av den båten, eller båten synker. Sånn fungerer ikke systemet. De er kyniske, de kommer til å si at dette går nok bra, og kommer til å ta penger fra flyktninger fortsatt, og de kommer til å drukne, og det er da ditt ansvar. Ærlig talt, du vet at disse båtene er falleferdige, de er synkeferdige, det har vi hørt hele tiden. Du vet det er kyniske menneskesmuglere, det er vi enige om. Og når du vet samtidig at du ikke vil plukke opp, så vil du heller ikke ta sjansen. Det vil ikke heller du til Inga Marte Torkildsen gjort. Og jeg har 3 barn, Inga Marte Torkildsen, så skal du bruke barna dine og så skyve de foran seg. Ikke nok med at du angriper meg personlig, hvilke verdier jeg står for. Du burde skamme deg, Inga Marte Torkildsen, for å holde opp på den måten. Jeg ønsker å føre en bærekraftig asyl- og innvandringspolitikk, og den føres gjennom en fornuftig innvandring og ta de flyktninger som har behov for beskyttelse. Her kommer det migranter som er fattige mennesker, som selvfølgelig
selvfølgelig ønsker seg bedre levekår I Europa, men det altså en grense for Europa kan ta imot hvert eneste år, og da kan du skyve disse, de som drukner foran deg. Jeg vil at ingen skal drukne, jeg. Da vil jeg heller hjelpe dem I nærområdet, og dersom... Ja. Hvis du da ikke, altså hvis du vil kalle Siem Pilot hjem igjen til Norge og at de andre skipene I området heller ikke bør holde på med det de har holdt på med nå og redde så mange som de har gjort, hvordan vil du da hjelpe alle disse menneskene I nød som blant annet kommer fra Syria hvor vi vet at situasjonen utholdig for veldig mange av dem? Vi vet utmerket godt at vi har en asylordning I Europa. Vi skal ta imot de som flyktninger. Vi vet også at det var kun 1000 eller 1500 mennesker som fikk innvilget flyktningestatus I Europa I fjor, og det var altså 180.000 som prøvde å komme. Det sier seg selv at de som kommer over Middelhavet stort sett migranter, og økonomiske migranter som ønsker seg bedre kår I Europa. Det helt naturlig. Det vil jeg altså prøve å gjøre. Og hadde klart hadde dette vært et begrenset antall som vi kunne integrere raskt I Europa, så hadde det ikke vært et problem. Poenget at befolkningsveksten i Afrika enorm. Den vil firedobbel satse til 2100. Befolkningen I Nigeria vil gå fra 108 millioner til 400 millioner til 2050. Og det klart at dette vil være en helt umulighet for Norge og Europa å ta imot. Det må Inga Marte Torkelsen også innse. Det hjelper ikke å skyve barmhjertigheten foran seg når du kan stoppe å gjøre dette og hjelpe folk I nærområdet. Og pengene strekker langt lenger til hvis du hjelper I Afrika og andre steder enn å redde noen få tusen som Inga Marte Torkelsen og skyver de som drukner foran seg. Jeg vil ikke at noen skal drukne. Driver ikke vi og oppmuntrer dem til å reise, så vil heller ingen drukne. Man tar ikke sjansen hvis du vet at båten synker, og du må svømme halvveis. Det klart du ikke gjør det, da drukner du. Inga Marte Torkelsen, det jo en gang sånn at mange av de som legger ut på flukt, de vet at de blir reddet. De tar kanskje en større sjanse. Har ikke Tybring-Gjedde et poeng I at han sier at hvis man tar bort disse sikre, store båtene hvor man blir reddet opp, så det noen som kanskje da vil tenke seg om og kanskje ikke flykte, og kanskje da få hjelp I nærområdene da I stedet, som Fremskrittspartiet mener en god løsning? Da tror jeg vi skal sjekke hva de flyktningene sier som da blitt redda. Veldig mange av dem sier at de har vært livredde, at de ikke var sikre på om de kom til å bli redda. Og de var overhovedet ikke klar over hvor stor risiko det var da de la ut på flukt. Andre vil si at på grunn av den helt forferdelige situasjonen som de I, og at ikke de har noen reelle valgmuligheter, så valgte de å ta en sjanse som de visste var veldig stor, og at de kunne dø. Så jeg tror det vanskelig for oss som sitter I dette trygge landet å virkelig sette oss inn I hva slags situasjon disse menneskene I. Og jeg mener vi tar gjerne en diskusjon om integrering, gjerne en diskusjon om hvor mange flyktninger vi skal ta imot versus andre land og sånn. Men det noen grenser du bare ikke tråkker over, og det de grensene som handler om hvorvidt vi skal redde folk som holder på å dø, eller om vi skal si at beklager, men vi kan ikke gjøre det, fordi det betyr at det kommer for mange flyktninger til Europa som igjen ødelegger vår kultur, som igjen gjør at ikke vi kan feire 17. Mai og velferdsstaten, for det det Tybring-Gjedde sa I stad. Christian Tybring-Gjedde, avslutningsvis, hva med det moralske aspektet her, det å faktisk redde mennesker I nød? Kan dere ikke være sånn at de lytter til det resolusjonen sier og det jeg sier? Dersom det ikke noen mulighet for å bli plukket opp, så vil ingen ta sjansen på, I hvert fall veldig få ta sjansen på, å reise med I falleferdige fartøyer. Det må Inga Marte Torkelsen forstå. Og hun skyver alle foran seg. Hun skyver angrep på meg personlig. Hun bruker mine barn og sine egne barn I argumentasjonen. Jeg ønsker en god og en fornuftig flyktningepolitikk, og ikke strømme at tusenvis, 100.000 millioner fra Afrika kommer, for det en uendelig hav av mennesker som ønsker seg velferdsforordningen som ligger I Europa. Det helt selvsagt. Og nå må Inga Marte Torkelsen og partiet hun representerer ta sitte fingrene I jorda og forstå alvor I situasjonen. Veldig kort til slutt. Ja, veldig kort. Altså, de argumentene, de blitt effektivt drept av hun som ute I Middelhavet hele tiden og ser dette på nært hold. Hun sier at det bare tull å tenke seg at ikke disse flyktningene vil legge ut på flukt hvis vi ikke plukker dem opp. Og så sier hun I tillegg at det bidrar når vi har tilstedeværelse der til også å avdekke bakmenn og menneskesmuglere og stille folk for retten. Det bør vi fortsette med. Takk skal dere ha begge to for at dere var med på denne debatten her I Nyhetskanalen. Vi skal videre, og da skal dere...
Allah, ya Jesus. Allah. Allah, CIA. What's the Malaga? What's the Malaga? Never give us the Malaga. Life. Captain Dando, the captain. Captain Dando, the captain. Dando, jump back. Hey, I'm going to do it. She knows it. That's the other. Yeah, the other day, give us. Hey, that's your life. I'll be fun. Allahu Akbar, Rujas. Allahu Akbar.